Når du har fått ditt webhotell og ditt domene er klart, så trenger du WordPress. WordPress kan du få på engelsk, du kan få det på bokmål, og du kan til og med få det på nynorsk. For å laste ned WordPress, så går du inn i Google og skriver last ned WordPress, og så kan du da skrive engelsk, norsk, bokmål, nynorsk, etter hva du vil ha. Jeg skriver bokmål, sånn, og da trykker jeg på denne her, WordPress, norsk, bokmål. Da kommer jeg inn på denne siden her, og hvis jeg går litt ned, så får jeg da last ned WordPress. Og den nyeste versjonen for øyeblikket, det er 3.5.2. Når du skal lage en ny WordPress-side, så er det veldig lurt å laste ned den aller nyeste versjonen av WordPress, sånn at du er helt sikker på at du har alle de nyeste funksjonene og sikkerhetsoppdateringene med i din WordPress. Da trykker jeg på den, og så blir den lastet ned. Og denne filen, den er pakket inn i noe som heter ZIP. Hvis du får problemer med å pakke den ut, så vil jeg anbefale deg å laste ned et gratis program som heter WinRAR. Jeg trykker på den, da åpnes det opp her, og det jeg vil gjøre nå, nå vil jeg ta denne mappen her, og ligge den på skrivebordet. Så da bare drager jeg den, og drar den ned, forbi denne her, og ned inn i skrivebordet. Og så slipper jeg, og da blir den pakket ut nå på skrivebordet. Og det er slutten på denne videoen her, da kan vi fortsette i neste video.